Scandic startet allerede tidlig på 90-tallet å jobbe med miljø og bærekraft. Og siden den gang så har vi vært kontinuerlig på jakt etter å finne nye og smartere måter å jobbe på. Kanskje noe av det viktigste vi gjorde var å bedre kommunikasjonen mellom resepsjon og kokken. For det er helt avgjørende at kokken som faktisk skal lage maten vet riktig antall og hvem som skal spise. Og så har vi holdt på med dette en stund og tenkt, ok, hva skal være neste steg? Hvordan skal vi redusere matsvinnet vårt ytterligere? I fjor testet vi to ting. Det ene var gjennom Matvett Windows-systemet, som er et iPad-system koblet til en vekt, hvor vi ikke nå lenger bare får vite hvor mye vi kaster, men vi får vite nøyaktig hva er det vi kaster, og hvor mye penger kaster vi hver eneste dag. Det vi så i dette prosjektet er at Scandic alene kaster over 700 tonn mat i året. Så vi har sagt at de 700 tonn, de skal vi klare å redusere med 20%. Og for oss så handler det ikke bare om da hva vi sparer i CO2, som 400 tonn, men også så gir det oss en gevinst på ca. 8 millioner kroner. Det beste rådet jeg vil gi er å kaste seg på Kutt matsvinn 2020. Hvis du måler det du kaster, du veier det, så vil du se at du kommer til å spare både matsvinn og penger med en gang. De ønsker å være med å bidra og gjøre sitt til at det faktisk blir mindre matsvinn. Så når vi oppfordrer gjestene våre til å heller gå flere ganger, men gjerne spise så mye de vil, så blir det positivt mottatt. Men det aller viktigste for gjesten er jo at når vi lager riktigere porsjoner, riktigere mat, så får de også et bedre produkt. Så bedriften sparer penger, men gjestene blir enda mer fornøyd enn det de kanskje hadde vært hvis de ikke hadde tatt dette på alvor.